Det blir bygd så langt under folk på grunn av tuberkulosen, ikke sant? Kan jeg ikke ødelegge det her? Herregud. De bygger vei helt opp hit bare for å rive det. Var det siste? Ja, det klart. Det stort. Ja, det stort. 6270 jävla kvadrat. På tre dagar. Det är en i katedralen där. Du sover den gamle dritten her? Nesten som hjemme. Der. Det kult, da. Ja. Trenger du mer hjelp, eller? Nei, det går bra, det. Det vi good to go. Ok. Vi har tre døgn på å gjennomsøke 312 rom. Og 4 kilometer med asbestisolerte rørgarder. Det kommer til å bli tøft om vi kommer til å klare det. Det er 2 tannlegekontorer, det må du ta, Frank. Og de er fra 60-tallet, så du må ta kvikksølvprøver rundt alle gulvlister og i slug og nede. Liber, jeg har jo for faen sagt at det er helt jævla omøyelig på 3 dager. Hvordan spiser man en elefant, Frank? Nei, berätta. Bit for bit. Vi får faktisk trippelønn og risikotillegg, Frank. Kom igjen. Norske penger. Har du flere spørsmål? Nei. Nei, fint. Vinduer, even, klorparafiner, tungmetaller. Du kommer til å finne PCB i mange av de. Det er 732. 732. Yes. Synne, du ville si noe? Du ville si noe? Ja. Ikke alle arkivene ble hentet ut av bygget stengte, så jeg har en del å gå gjennom. Og journalene skal enten destrueres eller bli med meg tilbake. Ja, det enda vi kommer hinna med er å hitte skiten. Merke den, og sen dra. Inget annet. Får oss en jobb å skjøre. Det synes vi skal respektere. Hvis dere finner papirer eller mapper, så bare si fra til meg og la de ligge, så går det fint. Ok? Ok? Ja. Ok. Jeg har delt inn bygget i 5 zoner, og Ole og Frank starter her i zone 5 i Østfløyen. Ole? Ja, zone 5. Vi andre starter her i zone 2. Frank? Masken? Hosta i blod i alla fall. Her har det ikke vært folk på en stund. Det har ikke vært folk her siden 1978. Så var det sykehus og galehus før det ble lagt ned for godt. Men hvorfor arkivene her fortsatt? Jeg faktisk ikke helt sikker. Sanatoriet ble aldri formelt stengt, bare overlatt til han som var vaktmester. Jeg er glad du ble med, Frank. Jeg vet du var på ferie. Live, jeg skrev 5 dager i rapporten, ikke 3. Hvorfor liter du ikke på meg? Vi trengte denne jobben, Frank. Det vet du godt. Kom igjen da. Det er ikke vår jobb å rive. Det rekker faen med å prate høyt så rasa skit. I satan, hva er det da? Ja, det var jo en jævla välkomstfanfar. Slå av våken når det hoster sånn.
Er det du som er Carl? Vi har prøvd å kontakte deg. Det vi som skal lage saneringsrapporten før bygget skal rives. Rives? Bygget er mitt ansvar nå, så du kan dra hjem, Carl. Du kan si til dette selskapet ditt at det er jeg som passer på bygget. De regner med at de er fremme med maskinen om et par veger. Du, Carl, er det du heter? Har du noen gamle ritninger av bygget? Tegninger, forstår du? Eller noen ting som du vil ha med deg? Tingene dine må være ute til i morgen, Carl. Er det vaktmesteren? Ikke nå lenger. Kom an, vi må videre. Fy faen. Hørte ni det der? Du må ikke bry deg om Frank. Han kan ha litt mye av og til. Det går fint, det. Du passer vel på meg, du, Livet? Jeg har forresten en satellittelefon hvis du trenger å ringe hjem. Ser som det er pasienter som har laget det. En tysk dødsbrikke. Fra krigen?
Frank was here. Live. Live, jag har sprängt ett vattenrör. Det läcker som fan i som fan. Det är skärla maskärven. Okej, finn huvudkranen och stäng den. Ola, ta prövar det vattnet. Frank, jag tror jag har funn huvudkran. Allesammen, vi har en ny lekkasje I zone 2. Fan! Live, var du någonstans? Nej, jag vet faktiskt inte helt. Jag är fyllt av röra. Nu när du också vet hur jag är. Du är väl I mitten av livet snart? Att jag mött dig. Ole, är inte du jägare? Jag hittade en viltkamera på vägen I fjärde. Är du sikker på den viltkamera? Ja. Live? Var du? Nederst I trappschakten I zone 5! Ja! Försiktig! Men vad? Vad fan är det här? Jag vet inte. Va? Lever han? Hallå? Hallå, du? Han pustar ännu. Hallå? Hallå? Shh, shh, shh. Va?
Vad säger du? Tyst, han säger något. Va? Tala högre. Han snackar tyska. Håll han fast. Kom igen nu, va? Du, Live. Live. Vad är det? Live. Så alarmen gikk for en uke siden. Så gikk jeg en runde, så ingenting. Og så dyr og mennesker, de søker ofte tilflukt i bygg, og så kommer de til å utløse. Der. Alarmen, da. Ja, der er han. Hvor faen kunne du misse å opptekke han? Hva? Jeg har ikke sjekket dette her på lenge, jeg. Han fyren her har hengt deg dagevis, og du mener at du ikke hørte han skrike. Rolig nå. Jeg kontakter politiet. Nei, det trengs ikke. Det er mitt ansvar. Hei. Jeg har funnet den gamle plantegningen. Takk. Jeg må holde et lite øye med Carl. Visst. Skal du ikke ringe? Visst. Jeg ringer. Ja, men det er bedre at det kommer fra meg. Live, låt meg ta hand om det her. Jeg er for faen skyddsombud. Killroy. Vi fortsätter som vanligt. Jag lovar dem att vi inte ska röra något tills polisen kommer och hämtar dem. Så vi ska bara landligga där nere? Det är plan. Vi ska. Jag syns det är fullständigt respektlöst. Du, hur många tusen tror du att jag död här? Respekt, det har vi uansett. Dere to kan gå ner och stänga området och lägga en presenning över så länge det inte rör något. Bygget er selvforsynt med vatten fra det fjellvattnet som ligger bak sanatoriet. Og der er markert sånne stoppetanger i alle etasjene. Jeg visste at det var noe fel på våre ritninger. Titta her. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4, 5. Det er jo for faen en hel jævla våning til der. Det kommer til å ha en dag til, minst. Ja, men det der er jo bare en grovkjeller eller noe sånt. Uansett, det viktigste nå er at alle ser her er de stoppetrannene. Vi skal finne de finnes i hver etasje. Finn de, steng de, og så holder vi alle sluk åpne enn så lenge. Mm. Okay? En liten fråga bara. Hur många avlopp tror ni att det finns på ett sjukhus? 100? 500? 1000? Ole, kom hit. Slutt da. Nei, la han være nå. Kom igjen. Så det kommer etter han ut av der. Nå er jeg ferdig. Kom igjen.
det var siste. Hva er det du leter etter? Jeg kommer fra Riksarkivaren. Hvis du har noe som vi burde ta vare på, så må du bare vise det til meg. Er det deg? Ja. Du har vært der lenge, du. Det kunne vært meg, det der. Du var en av de som overlevde vaksinetesten. Gikk inn her. Min far var deutscher. Isolerglass fra 1965 til 75, 11% kloroparafiner i vindueslister og lim, kvikksølv i trelister rundt sluk slash avløp. Og en død mann. Vannprøvene? Anoxisk. Dødt vann? Yes. Men kommer ikke det i røya, så det er fjellvatten oppe? Ja. Er det forurenset? Det er jo null liv, ikke noe oksygen, masse svovel. Det er ikke peilinger, men gudene vet hvor mange pasienter som har druknet seg der oppe, da. Ta noen flere prøver, du. Ok. Fine jente. Ja, ikke sant? Aldri vært så stolt, jeg. Kom igjen da, slipp meg ut da! Hei! Steven, er det deg? Men kom igjen da! Hei! Hei! Ja, men slipp meg ut da! Jeg tror ikke du behøver låse på det her stedet! Få
faen, ass. Se her. Se, jeg fant. Han lå der oppe. Det sikkert hans. Han fyrer ned trappa. Helt ny, og... Ja, men hva i det her? Frank, kan du høre meg? Ja. Ja, det er Frank. Status? Vi kommer ned nu. Ok. Hold alle slug åpne, så rapporterer du tilbake til... Jag går ner i källaren imorgon och hittar pumprummet. Jag kommer få stopp på det, det är inga problem. Jag kan bli med dig. Nej, du må vara här uppe med mig, Olle. Man har inte tid till det. Men kanske du, Synne, kunde blivit med Frank när i källaren och visat en väg? Nere i källaren? Jag blir med. Ja, då får du fan se till att hålla dig i vägen. Vad sa du? Jag har inte tid med det där pappersfjantet. Jag jobbar nog bäst ensam. Ja, men det är ingen som ska ner där alena. Och så har det en aldrig märke gamla rör utan att stänga huvudkranen först. Aldrig märke. Okej. Okay. Ja, med ordnar det i morgon. Det går fint. Ska du bränna artefin? Nej, inte det här. 44 tyskerbarn och mödre blev internert här efter krigen. Deltog i ett medicinskt försök för att finna vaccin mot tuberkulose. Inte många överlevde. Det är ganska sinnsykt det bilden. Har du styrt ett fly i vannet uppe? Ja, ett tysk fly under krigen. Snackar med Karl, han sa att piloten överlevde, men ble drukna av norske motstandsfolk. Ganske brutalt, de stakk ut øynene på han. Nazistjævelen fortjener vel litt bedre? Så det sa svensken, ja. Satan. Thank you.
Fan, gubben, håll koll på allt. Vad är det? Frank? I de blindas rike är den enögde kung. Du har inte ringt, du har det väl? Det är klart att jag inte ringde. Vi klarar aldrig av det här jobbet på 3 dagar om vi ska snuta en rännande här. Och du vet vad som händer om vi inte fixar det här. Men skit i firman, ring för fan. Gör det. Har du hört något från de som kommer och hämtar han, eller? Ja, det är på väg. Varför tar han så mycket bilder upp med det fjällvattnet? Det känner jag inte. Carl säger att det är hans far som styrtet där uppe i krigen, men det kan ju inte stämma. Jag tror vi måste snacka med Karin då. Vad är detta? Det är något vi fann på ett läkekontor. Medicinsk journal 1983. Men sanatoriet stängde ju i 78. Någon som har fört journaler i 4 år efter sanatoriet stängde. Är det någon signatur? Det är helt omöjligt att tyda vad som står. Det verkar som att du ska snacka med Karl imorgon, du är. God natt. Den skjuter bra. Hei, prøv.
Herregud, skulle ikke treffe deg. Ser som du bor nå her. Fan, jeg har inte tid med det här jävla Picasso-dravlet. Det sånn vilt kamera igjen. Her noen som har lagt ut åte. Æsj. Ole og Even, hvor dere? Er dere ferdig med zone 2? Ja, vi snart ferdig med zone 2. Møt meg i basen om 5 minutter. Ok. Ta det med. Bare pisser jeg. Hallo. Det teltet hans. Ja. Det är väl någon jävel som har flyttat på det. Jag letar rätt på pumprummet. Okej. Folgte dem Wasser zum Gebäude. Jemand tut etwas Beschissenes da. Ich glaube.
Frank? Har jeg hatt noe for synd, eller Frank? Live, sjekk det her. Live. Hva det der for? Hva skal du? Jeg skal til Carl. Dere fortsetter arbeidet. Nå. Synne. Synne, hører du meg? Frank, hører du meg? Skal vi komme ned og hente deg? Carl? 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 Det er min sønn, deg. Ja. Ja. Er han syk? Han får den beste pleien han kan få. Er du lege? Jeg så hva legene gjorde. Med min fars øyne. Mit den Augen meines Vaters. Hva er det egentlig du driver med her oppe, Carl? Hvor mange er dere her? Tror du dette er ditt? Hva er det du ser etter i mørket, Carl? Hæ? Er det folk som kjemper for livet? Tapetum lysium. Følsomhet for lys.
Så hvis du kan se i mørket, så overlever du lenger, vet du. Bra nok. Det skal rives dette her, vi skal ikke pusse opp. Synne? Jeg vil, min sønn. Vi skal sove nå. I luft ist kühl und es dunkelt und ruhig fließet der Rhein. Gipfel des Berges funkelt. Status? Det kan jeg stoppe her kranen her, men det fosser fortsatt. Synne, har du meg? Synne? Synne? Går det bra?
Even. Jeg ødler foten. Hold stilt, vær snill. Jeg så noe. Hva da? En liten jente. Jente på viltkamera? Hun bare satt der. Synne, Frank. Har du hørt noe fra det? Nei. Hva har det skjedd nå? Nei. Jeg hører bare ingenting fra det. Hei. Hvor skal du? Jeg skal ned i kjelleren, og du blir her i tilfelle de dukker opp. Han har et sår på ryggen. Mannen har sagt at noen har kuttet han opp. Hva er det en politisag? Jeg vil nå det ligge. Har han ringt? Hvis Frank hadde tatt en telefon, det hadde vært folk her for lenge siden. Hvis jeg ikke er tilbake innen 20 minutter, da ringer du. Men ikke før. Forstår du det? Greit, ta den da. Okay. Det er ditt ansvar nå. Stol på deg, Even. Ja. Frank, jeg er på vei ned til dere nå. Jeg kommer snart. Frank, kan du høre meg? Even, hold utkikk etter Karlan, ikke i huset. Ikke sønnen heller. Even, hører du meg? Even. Frank? Frank, kan du høre meg? Frank! Ive? Jeg tror Frank er oppe nå. Bra.
Du blør. Du trenger hjelp. Nei, nei, hjelp. Ikke rør meg. Ikke. Slapp av. Ole! Even! Jeg går ned i kjelleren til syne for... Live! Live! Live, hør du meg? Jeg står i trappesakta. Carl er... Carl! Even Ole får aldri ut av... Live! Jeg er ut av bygget! Vent! Carl? Hva er det, Livet? Hva er det? Det er Even! Vi må ringe etter hjelp. Jeg kan telefonen til Even. Vent. Ole!
Snu deg! Kom her fort. Kom. Skynd deg. Det noe der nede, Lina. Jeg vet det. Vi skal gå. Vi skal komme oss ut. Jeg vet det. Livet.
Hva som har skjedd? Fant du telefonen? Har du ringt? Ja, jeg er ødelagt. Helt ødelagt. Hæ? Det er knust. Hva som har skjedd, Synne? Hvor er Frank? Slapp av. Det var meg. Slapp av. Kan du fortelle meg hvor Frank er? Vi fant teltet. I kjelleren? Så gikk jeg inn, men det var noen som dro meg ut og ned i vannet. Hvem var det som dro deg ned i vannet? Jeg vet ikke. Frank var borte. Hvem som dro deg ned i vannet? Jeg var helt under vannet. Jeg fikk ikke puste. Hvor var dere når Frank ble borte? Det er veldig viktig, Synne. Vi var i kjelleren. Slapp av, slapp av. H. Synne er H. Se her. Jeg har fått en H her. Se. Even hadde en L i panna, ikke sant? Hilfe. Å, Hilfe. Det står for meg Hilfe overalt der. H-I-L-F-E. Nei, vi som har Hilfe, vi må ut herfra nå. Frank er død. Frank er død, Elsa. Han har vært her nå. Kom igjen. Frank er i. Kom igjen. Prøv å huske hvor Frank var når du så han. Frank er død, skjønner du ikke det? Elsa har vært her nå. Kom! Kom! Du må stikke nå! Synne, det går bra. Slapp av. Bli her, Synne. Jeg kommer snart tilbake. Livet! Her er litt av jente hjemme. Sorry. Kom deg vekk herfra. Frank? Frank? Synne!
Carl. Ole. Du må våkne. Ole, hvor den? Hvor den? Hvor den? Hvor den? Nei, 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 nei.
Sinne! Thank you.